Da er jeg klar til jobb. Jeg venter nå bare på at bestefar skal komme og hente meg. For Guro er på jobb selv i dag. På leppene mine så har jeg den her. Det var en av de tingene vi fikk av Linda når vi var på Strømmen Storsenter. Det er L'Occitane Pivoine Sublime. Det sies jo ikke Pivoline, men... og det her er Rose Plum, og det er en lip balm med farge på. Men helt seriøst, jeg elsker den fargen her. Så det er det jeg skal ha på meg på jobb i dag. For den gir fuktighet og farge. Og dere vet at jeg elsker sånt. Så nå tenkte jeg at jeg skulle gå for best, for jeg pleier å være litt tidlig ute. Så det er egentlig 5 minutter han skal være, men han er sikkert her. Tre blader før jeg begynte på jobb. Glutenfritt, mat og vin, og det nye. Dette kjøpte jeg fordi Cecilia har spurt om vi kan lage en glutenfri bloggserie, så jeg tenkte da kan jeg lese litt om det, fordi at det står jo stort glutenfritt her. Da er jeg hjemme og tilbake i pysjen. Jeg skal bare slappe av litt grann før jeg skal begynne å ordne litt her, og så tenkte jeg skulle prøve å filme en video som vi kan legge ut i morgen. For jeg tror ikke vi har noen video til i morgen. Så det må vi fikse. Så jeg tenkte jeg skulle få filmet det. Og så skal jeg nå kose meg med en rislunch med jordbær. Sikkert ikke det beste i verden, eller det sunneste i verden. Men det skiter jeg i, for det var det jeg hadde lyst på nå. Så da, sånn er det når man er inne i jentetiden i måneden. Så får man lyst på sånne litt sånn, ikke rare ting, men man får lyst på ting, og da er det vanskelig å styre seg, for å si sånn. Så jeg spiser en rislunch i dag. Men det går, og så skal jeg svare på litt kommentarer, og så se hva jeg finner på video etter hvert. Som dere vet, så har jeg og Guro kjøpt fra den butikken her før, og Linda er bare et så herlig menneske. Det er hun som driver butikken. Her hele tiden, jeg tror det er deilig. Særlig nå når ikke det blir mørkt før klokka er nærmere 11, så er det jo ikke noe problem. Vi er på Albi. Hvor skal du? Jeg synes den busken der borte var fin da. Du skal bort til busken? Jeg skal bort til busken! Au! Sånn ja. Nei, men gå på gresset, det er ikke så lett, Ebbia. Jeg tok, jeg fikk en stein akkurat under beinet der jeg har den kulen. Ja, du har den kulen. Ja. Har du en kule i underbeinet? Ja, det var jo den du, den jeg viste deg. Oh. Som du sa ikke var så kul. Men den er enda. Ja, og den er veldig øm. Okay. Så det gjør vondt når jeg tråkker på den. Aha. Yes. Grit, grit. Det er ugler her. Du mener ute? Ja. Overrasker du? Det føles veldig rart å være her så sent. Ja, det er vel ikke akkurat ofte vi er her klokka 10 om kvelden. Det er ikke så verst her på Gjerdøya, ja. Syns nå jeg. Tada! Det her er et av favorittstedene mine på, i hele byen. Helt fantastisk fint. Trening med Guro. Men jeg vil ha et bilde av at du står der, for det var sånn mørkt og fint, så jeg skal ta et bilde. Nei, men altså, du var sånn mørk med den fine bakgrunnen. Folk i kaféen. Det kommer å rykke opp av pipa. Men det gjør ikke noe. Jeg innbyrte meg at det var noen her. Men, men. Nå har vi da tatt bilder, fordi Pia skulle absolutt ha bilder på Albi klokka 10 om kvelden. Så... Selvfølgelig! Skal vi nå da tilbake til bilen? Ja.
Ja, da er vi ferdig med å ta bilder. Nå må vi bare innom farfar på kirkegården, og så kan vi kjøre hjem. For noen uker siden så kjøpte jeg meg en sånn planner-ting som heter, det er fra Webster Pages, og det er en sånn traveler's notebook som jeg har lært av Linda. Det er en sånn planner-ting som du setter fast bøker med sånne strikker. Den her har jeg kjøpt på Søstrene Gren, så det er ikke nødvendigvis ment for en sånn type planner, men den passer helt fint. Så jeg har tatt den, så jeg har noe med linjer, og så har jeg den boka her som følte med planneren, som bare er hvite ark, som jeg har tatt og dekket hele yttersida med sånn washi-tape, fordi at den var helt brun og kjedelig. Den her skal jeg ha med meg når jeg og Guru skal kjøre rundt i Norge i sommer og ha som en litt sånn scrapbook-dagbok-type. Men jeg har også kjøpt fra Etsy, så kjøpte jeg to sånne bøker som da er til den type planner som det her. Den her er bare en sånn kalender-type bok med uker, og så har du også månedsoversikt. Skal vi se om jeg finner den. Som ser sånn ut. Som jeg tenkte at det var kjekt å ha til den planneren også. Butikken heter Life of Happiness, sånn som det står her. Det her er en sånn meal planner-bok som da har litt sånne sider som det her. Og så går du over til matplanleggingssidene. Og jeg synes det var utrolig kult, for de hadde liksom breakfast, lunch, dinner og snacks. Så du kan få liksom alle måltidene på hele dagen. Og bakerst så har du grocery list. Og de her er løse, så noen kan ligge bak i den mappa her. Og så kan du da liksom, når du skriver handlingsa di, så kan du ta med liksom bare arket. Og den er da delt opp i litt sånn forskjellige. Noe som jeg synes var utrolig kult, fordi at det kom jo alltid godt med, og jeg fikk med ganske mange av dem også. Hva gjør vi, Guro? Nå ser vi på tvillingtur. Som jeg kaller den. Som vi kaller den. Både jeg og Guro har ferie siste uka i juni, blir det vel. Så vi driver og ser litt på om vi skal ta oss en liten tur. Spørsmålet er bare hvor og hvordan. Og hvor lenge. Så vi ser på litt forskjellig. Vi har sett på Kielbåten. Den har vi tatt før, og vi vet at den er veldig fin. Og så ser vi nå på Københavnbåten med DFDS. Og så vurderer vi da å ha en natt i København. Men vi må bare finne ut av det da. Og da tenker du 29. 29. til 30. To personbil, det skal vi ikke ha. We don't need no car. Nei, du hadde jo ikke kjørt i København uansett. Jo, altså jeg hadde jo gjort det, men... Vi sitter og sjekker ut DFDS Seaways til København. Og se hva som skjer... Under reiseinformasjon så kom det vedrørende gastric sleeve bypass og allergier. Og så står det her at hvis du har tatt gastric sleeve eller bypass, så kan du, og du har sånn operasjonskort, og det fikk vi på sykehuset. Det er bare sånn at hvis du er ute og reiser, så står det litt informasjon på engelsk om at du har tatt en sånn operasjon. Da kan du få koldbord til barnepris, noe som jeg bare synes er helt genialt. Altså, hatten av til DFDS, altså, for det her er første gang jeg har sett noe som helst sånn her, når det gjelder det med reiser og sånn, så... Altså, props, eller hva det heter for noe. Veldig, veldig bra gjort. Så, den fikk et stort pluss, den altså. Da sier vi god natt og sov godt. Klokka er nå 12, og... Egentlig ikke sånn kjempesent sånn sett, men vi skal opp ganske tidlig i morgen, for vi skal ned til byen for å prøve å få med oss litt av mossedagene som starter i morgen. Og se om det er noen bra tilbud og litt sånn. Så nå har vi sittet de siste 2 eller 3 timene og sett på... 2 eller 3 timene, det var en voldsomt overrevering da. Det var den siste timen, og har sett på litt ferieturer til siste uka i juni. Se hva vi får til og hva det blir til. Vi er veldig fristet til å ta...
København-båten med DFDS til København, ha en natt i København og ta båten hjem igjen også. Det var et veldig flott hotell som hørte med i den pakka. Så vi får se hva det blir til. Vi holder dere oppdatert, vi vet du. Guro, si natta. Natta. Så da. Natta.